lastet med, den har jo etter alt å dømme vært under slep. Den har både slepebåt og los når den enten da på vei inn eller... Zoom inn på skaden, sant? Oslo, filmer, teiper dere nå? Nå blir statens havarikommisjon involvert nå i dag. De sender et team over i løpet av dagen. Det er veldig viktig fra vår side å ikke bidra til spekulasjoner. Det vil det alltid være, og jeg skjønner godt hvorfor folk spør. Men det er viktig for oss i Forsvaret å finne fakta i hva som har skjedd. Og det er det statens havarikommisjon som skal hjelpe oss med å finne ut av. Her lensere som jobber med å få opp drivstoffsøl. Klokken 04.03 i dag så var det en kollisjon mellom fregatten Helge Ingstad og tankfartøyet TS Sola i Eltefjorden, rett utenfor Stureterminalen i Øygarden. Slepebåten som bisto TS Sola akterut var ikke involvert i hendelsen. Helge Ingstad tok inn vann etter sammenstøtet, mistet styring og drev deretter på grunn. Besetningen på Helge Ingstad består av 137 personer. 8 personer ble rapportert skadet og tatt under behandling. Besetningen ble evakuert da det ble vurdert at fartøyet ikke var stabilt. Skipsjefen og de siste besetningsmedlemmene som ble ombord etterpå, evakuerte fartøyet klokken 06.40. De 8 besetningsmedlemmene som er rapportert skadet er tatt under medisinsk behandling. Akkurat nå er det ingen ombord på fartøyet. Og som dere ser av bildene som går på alle mulige medier for tiden, så har Helge Ingstad en kraftig slagside.